Dette julekula fra NRKs julekalender Snøfall. Jeg syntes dette øyeblikket fortjente å finnes på ordentlig også, og har nå brukt noen år på å utvikle dette lille magiske øyeblikket, som du kan bestille på Nordli.no eller en av Nordlis butikker, og så kan du få dette lille magiske øyeblikket hjem til deg. Blås lys i kula.